Velkommen til Fight Philosophy. Jeg heter Alexander Hagen. I dag så har jeg besøk av Jakob Oftebro. Jakob, velkommen. Takk skal du ha. Veldig hyggelig å være her. Ja, vi skal snakke litt om filmen Den største forbrytelsen, hvor vi hadde en boksescene sammen. Og så skal vi snakke som fokus på boksing da, som kanskje du ikke er så vant med å snakke om fra før. Først kan vi ikke bare begynne med at du forteller litt kort om filmen. Jo, veldig gjerne. Den største forbrytelsen handler jo om en jødisk familie i Oslo under 2. verdenskrig, og det som skjer med dem i 42, 26. november, hvor hele familien blir deportert, bortsett fra Charles da, Charles Braude, som jeg spiller. Og Charles var bokser, han var proffbokser, som man kunne kalle det på den tiden da. Han var norgesmester og bokset flue og bantamvekt. Og så for meg var det bare, det var liksom en stor del av forberedelsen til filmen, var jo nettopp det å lære meg boksinga, for det hadde jeg aldri gjort før. Og det synes jeg var utrolig gøy og spennende, nettopp fordi det var, jeg ble så godt tatt imot av dere da, på Oslo Boksklubb. Ja, det var nesten det fineste ved hele jobbinga med filmen liksom. Ja, kan du si litt om hvordan du kom i kontakt med, det var Max Mankiewicz på Oslo Boksklubb, og hvordan hele den prosessen foregikk? Ja, så, det begynte med at vi tok kontakt med Max, som jo er en legende i Oslo. Max Mankiewicz, som driver Oslo Boksklubb. Og jeg var også litt nervøs for sånn, hva kommer han til å tenke liksom? Jeg har aldri boksa før. Ja. Og så var han så imøtekommende, synes det var kjempespennende, og tok meg inn under vingen og var bare sånn, ja, men da må du bare trene hver dag. Og jeg fikk lov til å komme inn hver dag. Og ja, bare det å hoppe hoppetau er vanskelig når du aldri har prøvd det før, altså. I hvert fall så det skal se bra ut på en måte. Og så var det jo også veldig rørende at Max er jøde selv, så han kjente til Charles. Hadde møtt han når han var gammel, han hadde ikke liksom sett han bokse og sånn, men nei, visste på en måte om han. Og kjente jo barnebarn og bokset, trente barnebarnet hans og sånn, så det var jo veldig... Sånn sett føltes det veldig, veldig riktig at det var Max som skulle være min trener da. Ja, det skjønner jeg. Han ble mye mer enn bare en vanlig boksetrener. Ja, for det hadde jo plutselig bånd til Charles, den karakteren jeg skulle spille og sånn. Så det føltes jo veldig, det var veldig sånn skjebne, veldig sånn sammentreff da. Nei, og så synes jeg jo, altså, og det gøyeste med det var jo nettopp det å merke, altså, jeg har sett mye på boksing. Kessler i Danmark jeg fulgte jeg mye med på. Han var stor når jeg flyttet til Danmark. Ja, riktig, ja. Så det, vi så mye på Kessler og fulgte med på han, og synes det var veldig gøy sånn. Og jeg synes jo boksing er utrolig spennende å se på, men jeg har ikke skjønt liksom hvor mye hode man trenger. Ja. For å bokse. Det skjønte ikke jeg før jeg begynte med det selv. Nei, for når var din første trening, og hvordan foregikk det? Hva var inntrykket ditt? Ja, første trening var jo i august 2019, ja, ikke sant? Nei, september 2018. Det var 2019, for du var med på det stevnet rett etterpå. Ja, stemmer det. Ja, ikke sant? Jeg bare tenker på grunn av korona, så tenker jeg det kan ikke ha vært da. Et år har bare forsvunnet på en måte. Ja, fordi på grunn av korona kom i 2019, men det gikk jo ikke bak i før mars. Vi rakk akkurat å bli ferdig med filmen. Ja. Men august var det. August 2019. Og det er bare det med liksom å koordinere høyre-venstre og klare å dukke og tenke på bein og sånn samtidig. Men jeg følte meg som skikkelig Bambi på isen. Ja. Og det var mye mer på en måte koordinering og en slags, altså i gåsehudet på en måte dans da, enn jeg trodde det var. For altså, veldig mange andre sporter som også er tekniske, hvor du skjønner på en måte grunnprinsippene mye fortere. Ja. Fotball for eksempel, er jo liksom, man kan jo merke at man er dårlig teknisk, men du skjønner grunnprinsippet veldig mye fortere enn i boksing. Ja. Det er mye liksom... For i det øyeblikket du på en måte har lært deg å gå litt frem og tilbake og slå en jab, så er det jo så utrolig mye annet til hvordan du kan bevege deg og trikse. Ja, for det er så annerledes, og i boksing så er det sånn, en ting å klare teknikken selv, men å klare det mens en slår på deg, er veldig mye vanskeligere. Ja, for det blir så mye ting å forholde seg til. Det kommer først etterpå, for det er jo først når man begynner å sparre med noen, det, og da glemmer du jo på en måte alt. Ja. Jeg husker første sparringen min, da bare
Det var sånn jeg lukket øynene og snudde meg med. Jeg snudde meg med kroppen mot, ja, for jeg ble så redd. Og... Du ble litt redd? Ja, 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 fordi jeg, liksom, det er veldig uvant å bli slått på, da. Mm. Det er liksom, det er også noe man skal vende seg til, på en måte. Alt i kroppen, ja, alle reflekser sier jo bare stikk. Ja, du må jo, du lærer det etter hvert å tørre å se slagene og møte dem og la dem komme mot, meg og, mot deg og så flytte hodet eller forsvare deg mot dem og... I stedet for bare snu deg vekk og lukke øynene på en måte. Første refleks var bare sånn. Ja, ja, jeg tror for alle som kommer på boksen første gang, så er første refleks at du bare lukker øynene og snur hodet vekk. Ja. Men etter hvert så lærer du å du finner litt mer ro, ja, og så tør du å la de slagene komme mot deg, og du er tryggere, du klarer å se de komme, og du klarer å flytte deg og unnveke de. Det tar litt tid da. Ja, det tar tid. Og så var det jo, altså, veldig kult. Det der jeg følte at jeg begynte å lære mye var jo nettopp når du gadd og hadde lyst til å være med på filmen og hadde lyst til å på en måte gå litt med meg da, fordi jo. Der var du jo kjempesnill og liksom ikke, jeg hoppet jo rundt og prøvde å treffe deg, jeg klarte ikke det helt, ja, tatt, ja. Du var snill og ikke slått tilbake, men jeg lærte veldig mye av liksom bare hvordan du beveget deg da, og se liksom tryggheten din i. Ja, for før vi begynte å trene sammen, så vet jeg at du og Nils Ole var vel med på det boksestedet på Ekeberg. Ja. Som var 16. november 2019. Ja. Hvilke inntrykk fikk du da du var på voksestedet? Nei, for det første er jeg glad jeg fikk det med meg, for jeg visste jo, da visste jeg jo ikke at det skulle gå liksom 3 år til neste gang man kunne få se noe sånt i Oslo. Men, men nei, inntrykket var bare at det var så utrolig mektig å se det live. Det er første gang jeg har sett boxing live. Mm. Og da ser man jo også mye mer, litt sånn som å se en fotballkamp live, da, så ser, ja, du jo mye mer prinsippene, og du ser liksom hvordan man går og beveger seg, og og det var utrolig gøy. Det var jo så gøy å se deg bokse der også. Mm. Både fordi det gikk bra, men det var veldig gøy å se bare hvordan du beveger deg og hvordan, ikke sant, hvordan man taktisk liksom går og venter på den riktige. For det kunne jeg i hvert fall i starten være veldig sånn, tenke at man må kaste det ut og bare slå med venstre, høyre, venstre, høyre, venstre. Ja, man må gjøre ting hele tiden. Til man har tunga helt ut av munnen på en måte. Men ja, det er jo veldig gøy å se det live, spesielt live, fordi da blir det ikke kjedelig. Noen ganger kan en sånn veldig teknisk kamp hvor de bare hopper frem og tilbake og på en måte aldri treffer hverandre på TV, kan det være litt kjedelig hvis man ikke er interessert i boksing. Jeg skjønner. Men når man skjønner prinsippene og sånn, så er det veldig spennende å se, for det blir som en slags sånn fektekamp. Man går og venter på det riktige støtet liksom. Ja, ja. Og live var det sjukt gøy altså. Kjempegøy å se. Ja. Veldig gøy å se. Og etter det, det var da vi begynte å trene sammen. Ja. Kan du huske hvordan det var første gang vi trente sammen? Ja, da hadde jeg sett deg liksom slå han. Ja. Da tenkte jeg, nå begynner vi å trene da. Jeg var ganske nervøs, husker jeg. Ja. Også fordi det er masse skuespillere og lever liksom. Og da tenkte jeg, jeg kan ikke knekke nese nå 2 uker for opptak liksom. Men, nei, du var sjukt, du var jo veldig kul med meg da, og lot meg liksom prøve, og så var du flink til å liksom, ja, men bare liksom lære meg prinsippene da. Og jeg, det er utrolig hvor god man, hvor raskt man blir bedre når man får lov til å trene med noen som er bedre enn en. Det er klart. Altså sånn helt sinnssykt liksom. Mm. Og så var det, det første, igjen var det jo liksom første, det er veldig gøy det der, når man får seg en på trynet, så tar det jo ikke lang tid før man blir redd. Nei. Skjønner du hva jeg mener? Det er liksom sånn, og så begynner man igjen å gjøre de samme feilene som man gjorde i starten. Ja, det blir på en måte ikke alltid bevisst heller. Det er på en måte, nei, en refleks. Ja. At du lukker det litt sammen og blir litt tilbakeholden når du blir truffet. Ja. Man blir jo litt redd, og selv om man ikke tenker, å, så redd jeg er. Ja. Så blir man jo litt redd. Og så er det litt som å føle å spille sjakk mot Magnus Carlsen, fordi jeg har liksom, altså, det er det jeg på en måte har skjønt med, for man stiller på en måte med det samme prinsippet da. Jo. Spesielt begge man har jo to armer, to bein. Ja, men hvis man har sånn cirka samme vekt, så er man jo samme, så står man liksom likt da. Jo. Og så er jo alt, handler jo på en eller annen måte om å lure den andre til å finne en åpning. Ja. Når kan jeg på en måte, og det er jo det som er utrolig, det er jo nesten det som er det gøy med det, hele det spillet liksom. Mm. Men da er det jo, det er jo så tydelig at det er jo det veldig mye av treningen går ut på, er jo å trene åpninger og bevegelser og kombinasjoner og. Ja. Det er der man er litt naken. Jeg kjente i hvert fall at jeg var litt naken, fordi jeg liksom kunne høyre venstre. Jeg har liksom helt glemt at det går an å uppercut og sånt. Ja, ja, det er veldig lett når du kan kanskje mye på trening, men når du skal spare med noen og ha noen som så på deg, så er det veldig fort at du bare glemmer alt det veldig fort. Du glemmer alt, ja. Og det eneste du tenker på er bare guard. Ja, ja. Bare står og tenker guard. Men jeg kan huske at vi begynte på en måte i starten, og bare at du skulle bli komfortabel
med en bokser. Så vi var ikke så spesifikke på hva vi gjorde med en gang, vel. Men det var bare at du skulle lære å bli sånn ringvant, på en måte, kan du si. Ja. Så du skulle slappe av. Ja. Men jeg husker at de fleste vet, er jo klar over at ok, man er jo redd for å bli slått i starten. Mm. Men jeg husker også en ting som er veldig vanlig i boksing, var at du var redd for å slå meg også. Mm. Du nølte liksom veldig med å liksom å slå det du hadde, på en måte. Mm. Og det er jo ikke sånn at jeg lar noen slå meg alltid har rett i trynet mitt, men det er liksom ikke farlig, fordi jeg kan ri med slag, rulle med slag, og jeg ser det liksom, jeg vet hva som kommer, så kan jeg liksom la de treffe meg litt på haken, men jeg ruller med det, så kraften går bort. Men jeg husker at du på en måte nølte litt med å bare la meg gå, det var liksom tvilende. Hvordan var det for deg? Ja, det handlet jo rett og slett bare om at jeg er hverken vant til å slå eller å bli slått. Så jeg synes at begge delene, det krever jo også litt trening da. Mm. Og på en måte se sporten i det. Ja. For det er jo så stor del av sporten. Man skal bare liksom... Jeg kjente også på det at jeg har ikke lyst til å slå hardt. Jeg har ikke lyst til å slå. Selv om du så det slaget 3000 år før det kom. Ja. Så satt det mye i meg å liksom slå, ja. Mm. Det gjorde det altså. Ja. Men det er også det som på en måte er... En stor del av boksingen da, ser liksom idretten i det. Ja, og ikke tenker nødvendigvis så mye sånn de følelsene man har, eller er redd for det, eller... Nei, moralsk rundt det liksom. Ja, at man tenker, ja, men det her er en sport, og nå er vi... Ja, man kan møte en på lik linje på en måte, og nå har begge en lik mulighet, og begge slår på hverandre, men det er ikke noen sånn vonde følelser bak det. Nei. Så selv om du slår meg, det så deg, så... Nei, det er bare en sport, det er sånn som ser på en måte. Ja. At man lærer det etter hvert. Ja. Men det føler jeg har vært liksom den største som personlige lærdommen. Alle som på en måte sliter litt med mestring eller dårlig selvtillit. Altså boksing er veldig sånn fint i forhold til at man lærer mye om seg selv i hvert fall. Det er og klart. Hvor styrken og svakheten ens er. Ja. Og jeg synes det var veldig, veldig... Man lærer mye av det, altså, om seg selv. Ja, og det er et veldig fint... Nå husker jeg ikke helt ordrett, men det er et fint ordtak om boksing at... I boksering så finner du ut sannheter om deg selv som du ikke kan finne ut på andre måter. Ja. Så det blir en veldig sånn veldig ekstrem test man utsetter seg for. Ja. Men man vil finne ut ting om seg selv. Mm. Om du sier at du er en veldig presset og vanskelig situasjon, så er det sånn, har jeg det virkelig i meg? Mm. Vil jeg liksom stå og fighte, eller vil jeg bare gi opp? Ja, det er det. Så det er en veldig sånn fin måte å se hva man har i seg. Ja, veldig. Og så var det også, merket jeg også at når jeg ble slått et par ganger, så hadde jeg også tendens til å bli... På et tidspunkt så ble jeg forbannet. Så ble jeg lei. Oppgitt kanskje. Ja, og det er også fint å på en måte ha. Altså man lærer veldig. Det er mange stadier av sånn, å jeg vil ikke bli slått, og så jeg vil ikke slå, og så blir man slått, og så blir man sur. Mm. Og den der prøver å liksom kontrollere. Det er altså den beherskelsen i, som veldig få andre sporter har da. Den å beherske seg og tenke taktisk mens du på en måte blir slått på, og skal slå andre. Det er jo ingenting annet som ligner på en måte mer sånn militær øvelse, eller sånn krig som det. Ja, det er jo vanskelig, for du skal på en måte gjøre det du skal gjøre, selv om noen slår deg, og det vil naturlig dukke opp en del følelser, som kan være veldig ubehagelig også. Så. Altså på et filmset er det jo kjempeviktig at alle er stille mens man holder på å filme, da. Hadde noen liksom gått og liksom kastet baller på deg hele tiden mens det skulle være, så hadde man det blitt kjempetårlig. Og litt sånn føles det av og til når man bokser. Det er jo alltid noen som på en måte står sånn og plager deg. Liksom. Ja, jeg skjønner. Og det er jo det som, når du står og tenker sånn, oi, hva skal jeg gjøre nå? Så får du et, så du har liksom aldri tid til å liksom legge den gode strategien. Den må ligge i ryggmargen på deg litt da. Ja. Og det er det som mye trening går ut på, føler jeg. Det er liksom beherskelse og... Holde roen og klare å slappe av mens du fortsatt er rask og slår hardt, men ikke hardt, liksom. Altså det der, ja, det er den spennende delen av det, synes jeg. Mm. Men jeg synes jo det her viste meg for hvor dedikert du var til å sette deg inn i rollen. Ja. For du kan jo si boksesekvenser på en del filmer, det ser jo absolutt ikke ut som boksing. men nå hadde vi jo... Vi jobber jo, så vidt jeg husker, så jobber vi først og fremst med liksom at du jobber litt mer teknisk, men at du skulle bli litt komfortabel i ringen. Og så fikk vi en sånn stuntkoordinator med. Ja. Hva var han danske? Dennis. Dennis, ja. Ja. En dansk stuntkoordinator. Han var veldig søt, han, men det er jo litt sånn så på film, da, så bokser man av og til, eller man lager koordinat... Altså, hva heter det? Lager...
Koreografi. Koreografi, ja. For at det skal se bra ut på film, på en måte. Men det var jo mye av det som jo også kunne vært enda mer sånn boksete. Jo. Men det som i hvert fall var kult med det for meg, var jo at jeg, altså, da kunne vi jo øve mer på det da. Jeg skulle slå deg, det hadde jo aldri skjedd hvis vi bare hvis vi bare liksom improviserte. Så det måtte jo på et eller annet tidspunkt planlegges. Så det var fint, altså. Da ble det liksom lettere å konsentrere om det. Ja. Det var gøy, men jeg er enig, altså, jeg hadde jo aldri, det hadde aldri sett like bra ut hvis ikke jeg hadde, altså, og fortsatt føler jeg jo at jeg burde hatt liksom 3 år til, på en måte. Jo, men man kommer jo aldri til å, det er jo sånn, man blir jo aldri bra nok, eller man kan jo alltid bli bedre på en måte i boksing uansett. Men for meg var jo det en veldig ny måte å angripe boksing på. For jeg er sånn, nei, jeg liker å gå ut, føler litt på ting, finte litt, slå en jab, og så tar det derfor på en måte. Ja. Og så var det sånn, nei, du kan ikke det. Man følger en koreografien. Ja, det. Så det, liksom, det var veldig ulikt for meg å gå inn i ringen og så, nei, nå skal du bare gjøre det og det. Det var så, jeg husker det var at du, synes det var litt, jeg synes det var kjempedeilig for deg. Ja. Visste jeg hvor jeg hadde deg. Ja, jeg skjønner. Nei, men jeg skjønner også det at, jeg husker det var frustrerende, for det var sånn, men faen, dette er jo ikke dette jeg er god på, på en måte. Nei. Jeg må huske å være dårlig der, jeg sa det. Ja. Du så slaget mitt komme lenge før, så. Ja, for vi, jeg husker, nå var jo Charles Brøde en flue og bantamvekt da. Ja. Og vi jo, ja, til innspilling, vi veide kanskje 80-85 kilo. Ja, stemmer. Rundt der kanskje. Ja. Ja. Så vi måtte jo, vi var litt sånn lette på beina nå. Ja. Ja. Ja, vi var absolutt ikke, og det var, ja, var jo ikke, det var jo, det var vi veldig klare på at det, jeg kommer aldri til å veie 50, under 50 kilo. Ikke hvis jeg prøver en gang, på en måte. Nei. Og han var jo mye mindre enn meg også, Charles, da. Ja. Men det var fint at vi veide jo på en måte noenlunde det samme, så vi kunne nok i filmen, tror jeg nok, vi kunne ha bokset mot hverandre mer eller mindre. Ja, for da var vi cirka samme vekt. Ja. Det var jo. Men ja, så dro vi til Örebro i Sverige og begynte å spille inn. Jeg var der, det var en dag. Ja. Og det eneste inntrykket jeg fikk egentlig var at shit, du var utrolig tålmodig å være skuespiller. Ja. For det stod liksom og, ja, det var det samme liksom igjen og igjen og igjen. Ja. Så. Og det er på en måte som en slags ja, det blir jo som en slags en trening da, hvor man står og øver på samme jab, eller samme bevegelse igjen og igjen og igjen, og det er jo på en måte, for når du filmer det så vil du ha det perfekt, sånn at man, man jobber liksom veldig, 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 så du må liksom elske det like mye som du elsker boksing, så må man elske liksom nerdingen rundt det, ja, og få det øyeblikket perfekt, for det er jo det man holder på med, altså filming er utrolig nerdet egentlig, ja, og det er jo det jeg liker med det da, at det er så, går så opp i. Det er derfor jeg synes det er så gøy å møte folk som er gode på sitt fag eller sitt felt, og som går så opp i det de holder på med. Man liksom hele tiden står og jobber lenge for å trene en muskel, fordi man liksom har lyst til å få den snerten. Ja. Står, ja, det er jo kjempegøy, og det er litt det man holder på med som filmskuespiller, at man liksom jobber og jobber og jobber for å liksom få til de små detaljene, da, som kanskje ikke alle får med seg, men som er viktig for en. Liksom. Ja. Ja, for jeg har jo aldri vært på et filmsett før. Jeg er jo ingen skuespiller, så for meg var det bare, det var veldig, ja, for meg var det litt kjedelig å stå og gjøre det samme, for hadde det vært boksing, så var det sånn, ok, det er greit, jeg kan stå der i mange dager og gjøre samme greie hele tiden, men når skuespiller var det sånn, så jeg ble veldig imponert på en måte, oi, shit, jeg her legger ned veldig mye tid og sjel på det her, fordi det var sånn, vi stod jo bare gjorde samme greie hele dagen. Ja. Og så var det sånn, når du tenker, åh, yes, nå satt det skikkelig, nå var det veldig bra, så nei, nå gjør vi på nytt for en ny vinkel, det bare, jeg er ikke ferdig nå. Ja, men det er sant, det er akkurat sånn der. Mens filming er virkelig helt utrolig kjedelig, altså for alle utenforstående. Ja. Og folk spør meg ofte sånn, venner og sånn, vil du være med på set? Altså hvis jeg ikke jobber selv, så er jeg ikke på filmset, for det er utrolig kjedelig. Ok, og se på andre gjøre film er kjedelig. Det er veldig gøy når man står i det selv. Ja. Men å se på andre, for det er nettopp fordi det er så monotomt, og så på en måte så veldig sånn lukket rundt å få en sånn liten ting til å virke. Så det kan være veldig, veldig, veldig kjedelig å se på, hvis man ikke er involvert i det selv. Ja. Men jeg elsker det jo da, men jeg skjønner at det kan være kjedelig for utenforstående på en måte. Ja, det er jo, ja, det er jo din ja, det du brenner for, du holder på med det. Ja. Men hvordan synes du innspillingen gikk av boksingen i Örebro?
Jeg synes det gikk kjempebra, jeg. Jeg var veldig stolt av oss, vi klarte jo. Altså, det var noen ting der som jeg ser etterpå som, som kanskje, du vet, sånn er det jo alltid. Man ser det etterpå, så tenker man, det kunne vært enda bedre eller raskere eller. Men jeg synes de har klippet det fint, jeg synes det ser kjempebra ut, jeg. Så jeg er veldig happy, jeg er veldig glad vi øvde så mye som vi gjorde. Og la inn så mye arbeid i det, for ellers så hadde det ikke vært i nærheten av det. Og liksom, jo, alt med hoppetau, og at, liksom, at det ser på en måte noenlunde ut da. Det er jeg veldig glad for, altså. Ja, bare det er jo veldig vanskelig, bare hoppetau. Ja, for meg var det det, for jeg hadde liksom virkelig aldri hoppetau før. Nei. Jeg husker det var sånn, når jeg vokste opp hvertfall, så var det sånn, det er sånn. Jenter holder på med. Ja, jenter. Og så er det sånn, du hopper to ganger, så tar du tau under beina. To ganger så hopper. Ja, sånn, eller sånn. Det er jo ikke samme hoppet tau. Nei, eller hoppet sånn kjempehøyt. Og så ja. Det er den der lette sånn som jo er helt utrolig vanskelig da. Den krever liksom en helt annen trening. Men det var også veldig gøy. Altså alt dette liksom, alt det tekniske rundt det. Jeg synes jo nettopp nerdingen rundt det var nesten det morsomste med boksinga. Ja. For det var så helt annerledes enn jeg trodde det skulle være. Jeg trodde veldig at man liksom gikk inn og så var man sterk på en måte. Og bare bam, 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 slo. Men alt er så utrolig mye nettopp. Liksom minner meg litt om filmjobbinga da. Det at det er så alltid sånn, nei, nå er det dårlig, føttene dine. Se på føttene dine. Ja. Man tror så veldig som man kommer inn. Jeg husker i hvert fall når jeg kom til, så var jeg liksom stiv i skuldrene og trodde jeg skulle bli sterk i armen og sånn. Og da var jeg liksom hele tiden sånn, prøv å slappe av i skuldrene, prøv å slappe av. Ja. Vær lett og ledig. Ja, for hvis du skal være sterk, så tenker man kanskje ikke at, oi, du skal være lett og ledig og slappe av. Nei. Det er sånn. Nei, og nesten den høyre slaget, når du første gang du på en måte tar det, så det å knekke liksom sammen, når du skal slå en lang høyre, det føles så ballettaktig, det føles så koreografert. Ja. Man får lyst til å på en måte stå bredere, eller det føles ikke så sterkt. Og svinger med. Ja. Man tror man er sterk når man svinger og henter slaget. Ja, det er det. Ja. Så det er, men det var så mange ting som jeg jo fortsatt gjør feil, men som jeg jo virkelig liksom lærte var veldig gøy da. Ja, for nå er det en stund siden filmen kom og filmen ble innspilt, men du har jo fortsatt å trene av boksing. Hvorfor det egentlig? Egentlig bare fordi jeg ofte synes at det er jo ofte at jeg skal trene til en eller annen rolle eller noe sånt nå, men jeg aldri synes at det har vært så gøy å trene som med boksing da. Og på Oslo Bokseklubb, jeg synes jo miljøet der er veldig, veldig fint da. Nå har jeg jo også blitt kjent med så mange der. Det er så hyggelig miljø der. Hvordan er miljøet der? Hva slags folk er på Oslo Bokseklubb? Nei, på Oslo Bokseklubb er alle mulige folk. Det er det som er fint. Jeg tror også, jeg tenkte at Oslo Bokseklubb kanskje var et veldig sånn tøft, at det er et tøft miljø. Man tenker kanskje at det er liksom litt vanskelig å komme inn. Men det var liksom tvert imot. Det var kjempeinkluderende, og folk synes det er gøy å hjelpe til. Og folk er veldig tydelige på når de sier sånn, nei, det gjør du feil. Og folk kunne til og med liksom gå bort og si sånn, ja, du må tenke på det og det og det og sånn. Og det synes jeg var kjempedeilig. Ja, at folk er veldig behjelpelige. Veldig behjelpelige. Ja. Og så er det bare et veldig fint sted å være. Det er liksom avslappet og deilig å trene der. Jeg synes jo det er utrolig mye deiligere å trene der enn alle andre steder egentlig. Ja, enn å gå på et treningssenter. Ja, for det synes jeg noen ganger jeg kan få helt sånn panikk i, altså angstantallet. Jeg synes det er så merke det, det er alle speilene og alle som ser på hverandre. Så det er vel klaustrofobisk. Ja, for jeg tror det kan være ganske sånn homogent miljø kanskje på treningssenter. Ja. Mens her er sånn alle mulige typer folk, alle aldre. Alle aldre. Ja. Alle slags klasser, alle liksom. Og det er noen som er på personlig trener, det er noen med Parkinson som prøver å trene seg opp, det er noen proffboksere, det er noen unge, det er noen gamle. Det er veldig fint da. Ja. Så, nei, der føler jeg meg veldig sånn. Jeg føler meg veldig hjemme der, liksom. Jeg liker å trene der, og. Ja. Så det er veldig deilig å komme og være helt ærlig sånn. Ja, nå har dårlig form igjen, og så er det sånn, nei. Det ja. Ja, det er veldig deilig, altså. Så, ja, jeg elsker det miljøet der. Ja, men nå har du jo trent boksen, eller en stund siden du først trente boksen, da. Ja. Hvordan synes du det er å spare nå, kontra da du begynte? Det er mye morsommere. Ja. Mye morsomt, jeg klarer å slappe litt mer av i det, men alt handler jo også på en måte om hvem du sparer med da. Om man på en måte er enig om at man ikke går så hardt og sånne ting. Det er ganske viktig da. Ja. Altså ha en du stoler på du kan spare med. Ja, det er gøy. Ja. Da er det kjempegøy. For da er det jo kjempegøy. Da er det jo virkelig sånn en ordentlig lek på en måte. Og så tror jeg har blitt flinkere til å
ikke tenke så mye på at jeg skal slå, men prøve å tenke mer på hvordan jeg beveger meg. Sånn. For det gjør man veldig mye i starten, eller jeg i hvert fall mye i starten. Tenkte liksom på, og jeg tenkte bare på hvordan jeg skulle slå, og så fikk jeg mye slag i ansiktet, og så skjønte jeg ikke hvorfor jeg fikk slag i ansiktet. Men liksom prøve å liksom kontre og sånne ting, og prøve å bevege meg, og prøve å være litt flinkere til det. Men igjen da, det er, bare, det er jo det som er gøy med, at, med boxing, at man kan bare bli flinkere. Mm. Kan man liksom bare bli flinkere. Og det har aldri hatt, jeg har aldri holdt på med en sport som, jeg har gått på langrenn når jeg var mindre, og så har jeg spilt fotball. Ja. Og begge deler er jo kjempe, kjempegod trening og gøy og sånn, men jeg har aldri liksom hatt så, jeg har aldri hatt det så gøy med å trene noe noen gang, og har på en måte hatt så rask produksjon, hva heter det da? Progresjon. Progresjon, ja. På en måte som med det. For langrenn tok meg jo liksom 10 år å lære, hvis du skjønner det. Ok. Ja. Altså, men jeg synes det er gøy, altså. Ja. Men kunne du sett for deg, eller kunne du tenkt deg å gå en ordinær kamp en gang i boksing? Oi. En amatørkamp? Ja, det hadde vært veldig gøy, da. Men da må jeg i så fall... Ja, da må jeg trene mye, ja. Ja. Da hadde jeg ikke funnet det nå. Ja. Men da, hvis du trener meg, så kanskje. Ja. Ja, ja. Ja, nei, men det hadde vært gøy da, altså. Om et år eller sånn. Mm-hmm. Men det tror jeg skal liksom, da skal jeg sette meg et mål, ja. Ja, det hadde vært fullt mulig, men da, ja, ja. Du må jo liksom virkelig gå inn. Ja, det er det, for det er så utrolig, i boksing også, det er så ubarmhjertig. Hvis du liksom, du kan ikke gå inn og bare være litt sånn, ja, men da, sånn som i fotball da, hvis du spiller en posisjon på banen, så kan du få sendt fra deg ballen, og så kan du hvile litt innimellom, men det er, når du, det er bare deg, så du må liksom... Du er deg ene. Ja, og samme ski, hvis du har god glid, så kan du liksom slappe en gang imellom, men, men med boksing så vet du aldri når du blir straffet for at du slapper av. Nei. Så du må, og så må du være flink til å nettopp... Det er den, du må være i såpass god form at du klarer å slappe av. Mm. At ikke, for det er når du er i dårlig form at det er virkelig, og du begynner å stivne og sånn, at det jo blir helt krise. Så det er det der, og du prøver å slå hardt, og du bare bommer og sånn. Altså ja. Det er på en måte, jeg føler at boksing, du må ha en så god grunnform for å kunne være god, liksom. Det er klart, ja, det blir, boksing blir på en måte et veldig ensomt sted, hvis du ikke får det til, eller du blir sliten, eller du rett og slett får bank, da blir du, det er ganske ensomt, og det er det. De 3 minutter som en runde, en amatørkamp er 3 runder, 3 minutter, ja. Det kan virke fryktelig lenge. Ja, 3 minutter. Det tar veldig lang tid. Folk tenker, nei, det er ingenting. Det, man blir så sliten. Det handler ikke, du kan ha så bra form du bare vil. Ja. Men å stå der i 3 runder, 3 minutter, med en som kan bokse, ja. Du kommer til å være dødsliten etterpå. Ja, ja, det er det. Og, du, og det er også det psykiske med at du får bli slått. Mm. Og, men det er det som er spennende med boksingen nå, er at det er noe av det mest slitsomme du kan holde på med. Og så er det også psykisk noe av det vanskeligste å på en måte klare det og ikke knekke. Ja. Fordi det er som du sier da, hvis du får mye juling, hvordan klarer du på en måte å komme deg ut av det? Mm. Hvordan klarer du å liksom holde deg og ikke bli plutselig aggressiv? Eller? Ja. Det er det som er spennende, det er det som er spennende med boksingen. Det kan jo være veldig ydmykende også. Ja, veldig. Og du kan jo se ut som en idiot, og det, hvis du går en kamp og det er folk som ser på deg, så... Det er jo ikke så veldig kult å stå for bank. Det er masse folk som ser på deg. Det er veldig sånn, det føles ikke så bra. Nei, det er det. Og for meg også, som liksom er en offentlig person, sånn, det er jo alt sånn, for det er folk som har spurt meg etter dette her, om jeg ville gå kamp og sånn, og det har jo vært sånn, ja, det hadde vært gøy det, men jeg har så mye å ta på det, på en måte. Du, har du fått så mye oppmerksomhet? Ja, det er det. Og det er på en måte, ja, så hadde det vært kjempegøy å gjøre det uten så mye oppmerksomhet. Hadde vært gøy å prøve. Ja, det går jo an å ta sånn, de har noe sånn, ferdighetsmerke kalles det. Så du går en slags det er en kamp liksom. Du har en motstand og sånn, men hensikten er ikke å lande liksom de har treffet en. Det er ikke en vinner og en taper. Du skal på en måte bare vise at du har parader, fotarbeid og kan slå en sånn basic slag. Så vil du få, du har sånn bronse, sølv og gullmerke. Så mange starter der på en måte før de går over til en ordinær kamp. Så det er litt mer sånn ditt enklere måte å gjøre seg mer ringvant på. Det hadde jo kanskje vært litt smart da. Mm. Og så er det, ja. Og så, altså hvis jeg skal det, så må jeg spare mye mer enn jeg gjør nå. Jeg kjenner det, og liksom prøve å møte noen som går litt, litt forskjellig da. Det er jo så utrolig forskjellig hvem man bokser med. Ja. Hvordan man
hvordan man klarer seg. Jo, jo. På en måte. Styles makes fights. Ja, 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 ja. Ja, men det er virkelig også utrolig forskjellig. Mm. Men synes du sporten har lært noe som du kan ta med deg som skuespiller eller i hverdagen? Ja, absolutt. Jeg har lært mye om meg selv, ja. Og jeg altså sånn, visste kanskje noe om det fra før, men jeg har lært veldig at det er liksom, ja, men det der med ikke å gi opp og tenke langsiktig. Mm. Jeg har vært veldig flink til å liksom, jeg er veldig ambisiøs, men jeg kan også knekke ganske fort hvis det ikke liksom går, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Jeg kan være veldig sånn som liksom, ok, nå skal jeg begynne å trene, og så trener jeg liksom 3 timer hver dag i 2 uker, og så ser jeg ikke noe progresjon, og så blir jeg drittdeppet. Men liksom det der med å tenke sånn, ok, men nå må du bare bite tenna sammen, og tar det 5 måneder før du er i god form. Må du bare, og sånn med liksom prosjekter og ting, og det har vært veldig bra, altså. Jeg føler at den, nå sitter jeg og skriver på mitt første tv-serieprosjekt, mm. og det tror jeg ikke hadde skjedd hvis ikke det hadde vært for boksingen, på en måte. Ja. Jeg har alltid drømt om å skrive, men jeg har aldri klart å sette meg ned. Nei. For jeg synes altså, kneiken er så høy, fordi det første du skriver er jo alltid så dårlig. Man må jo begynne seg. Det er det, men med boksingen følte jeg veldig på det, da. Da begynte jeg veldig fra scratch, men så jeg jo på en måte hvor mye jeg fikk tilbake for å være så dårlig, tørre å være så dårlig. Det er ganske modig, man skal være ganske modig i starten, på en måte, og tørre å være dårlig før man blir god, da. Og tørre å få såpass mye bank, på en måte, før man klarer å gi bank. Ja, men altså skjønne hvorfor man får gang. Bank føler jeg er veldig mye av det handler om. Ja. At du faktisk skjønner, å nei, jeg senker garden der, eller, eller jeg går jo inn i det slaget, eller. Det handler jo like mye om det, på en måte, å klare å skjønne hvorfor man blir truffet. For i starten så skjønte jeg det ikke. Nei, og det vil jo ta litt tid før man lærer det og forstår det. Mhm. Og alt handler liksom bare om erfaring, men også om selvinsikt, da. Ja. Føler jeg liksom like mye, for du kan få forskjellige motstander hver gang. Det handler liksom like mye om å skjønne hvorfor du får juling, på en måte. Ja, og boksing, ja, når det er forskjellige motstander, handler jo, boksing handler om å klare å tilpasse seg forskjellige situasjoner hele tiden, ja, ja. Og være veldig tilpassesyktig. Det er veldig viktig i boksing. Mm. Og det er jo noe man kan være til vanlig også, på en måte. Ja, men det er det, og det føler jeg, det er det boksing har lært meg. Og som jeg føler har vært liksom, altså jeg har vært flinkere til å akseptere når jeg er dårlig, da. Altså bare flinkere til å liksom bare si sånn, men det er her jeg er nå. I stedet for å prøve å late som. Men det er så ofte man later som i alle andre settinger, eller man på en måte jukser seg litt ut av det. Men det går ikke an å jukse seg ut av boksing på den måten, da. Nei. Du kan ikke late som du er et annet sted enn der du er. Det er veldig ærlig. Ja, veldig ærlig. Ja. Men det er også veldig fint, for det gjør det veldig sånn, det gjør det veldig, det blir veldig åpent og ydmykende på en måte, da. Men det, hvis du på en måte klarer å stå i det, så blir man mye sterkere av det. Mm. Så du føler absolutt at du har boksingen gitt noen egenskaper du kan ta med deg ellers i livet? Ja, veldig. Og noen fine ting som jeg føler er det viktigste som skuespiller, er å ikke være for forfengelig, da. For det er veldig sånn, det er veldig farlig hvis du blir, og du ser det på mange av de skuespillere som driver og opererer seg i ansiktet og sånn, at jo, men du blir jo helt ødelagte. Ja. Og det er jo liksom, jeg føler at du kan ikke være forfengelig på boksing. Eller Oslo Bokseklubb for eksempel, da. Når jeg går opp i den ringen der, og alle står og ser på, jeg er en offentlig person, og jeg er ikke en proffbokser, men alle har lyst til å følge litt med på og se om jeg er god eller ikke. Eller, da må jeg liksom legge frem alt og bare tenke sånn, men jeg er her nå, og nå lærer jeg kanskje noe, og så får alle andre på en måte bare få ut av det de trenger, på en måte. Mm. Det har vært en veldig fin sånn prosess for meg, da. Ja, alle står på en måte på lik linje, da, kan man si. Ja, når man driter i hva alle andre tenker, så er det jo ingen som bryr seg heller, egentlig. Nei. Det er jo fordi man tror at alle andre bryr seg, at de liksom bryr seg. Det er jo veldig ofte noe man skaper selv, da. Mm. Så jeg synes boksing har vært veldig viktig for meg, altså. Ja. I forhold til sånn, ja, men bare i forhold til liksom, her er jeg nå, og så, sånn er det, det er bare sånn det er, på en måte. Ja, ja. Og så kommer jeg videre, jeg skal bare være her litt, liksom. Ja. Så fint da. Men nå er det jo en stund siden filmen hadde premiere og gikk på kino. Hvor kan filmen ses nå? Du, nå kan man se filmen på veldig mye forskjellige plattformer. Jeg tror det er både iTunes og Viaplay, og jeg lurer på om det også er på Netflix. Jeg er usikker, men jeg tror det er veldig mange forskjellige steder du kan se den, altså. Mm. Så det er veldig kult da. Og det er mange som har sett den nå, da, heldigvis. Jeg føler at altså, filmen er viktig, liksom. Viktig i forhold til
vår historie. Og han annerledes, det er liksom ikke den andre verdenskrigsfilmen som er laget mange ganger før i Norge, om heltene våre. Det handler jo også liksom like mye om faren ved å liksom si også dem da. Mm. At man legger skylda på noen andre enn seg selv på en måte. Og at vi ikke gjorde noe da. At vi så det skje, men at det var ingen nordmenn som gjorde noe med det. Det tror jeg er viktig altså, for samtiden og den tiden vi lever i dag også, å se den filmen. Ja. Du snakket litt om, du holdt på å skrive litt. Hva endte du driver med? Hva blir neste for deg? Ja, nå sitter jeg og skriver på mitt eget prosjekt. Og det er kjempespennende og vanskelig, men veldig gøy da. Og det kommer jo ikke nok, mest sannsynlig ikke på TV før om 2 år eller sånt nå, så det er jo en lang tid fram da. Men det er veldig spennende. Og så skal jeg gjøre en TV-serie om voldskriminalitetsmiljøet i Fredrikstad til mai. Så det blir veldig spennende hvordan det var der på 90-tallet med mye dop og. Ja. Så det blir gøy. Så da skal jeg prøve å du kommer til å se meg mye på Oslo Boksklubb, så prøver jeg å trene meg litt opp. Ja, vi får trene meg sammen da. Ja. Nei, da vil jeg takke så mye for at du kom. Takk selv. Dette var veldig gøy altså. Ja, veldig gøy. Så jeg gleder meg til å se deg i Ekeberghallen på nytt. Når man får lov til det igjen. Ja. Ja. Nei, takk for at du har fulgt med. Takk for at du så på eller hørte på. Da vil husk å abonnere på kanalen på YouTube. Der kan jeg legge igjen en kommentar hva mer du vil se. Lik videoen, del den videre. Så kan du følge med på Apple, Google Podcast og Spotify. Og på Apple Podcast kan du legge en 5-stjerners anmeldelse.